Statsminister Erna Solberg, god morgen og velmøtt til Politisk kvarter. God morgen. Du denne morgenen med oss på linje fra Mysen, for du har tjuvstartet valgkampen med en liten turné på Østlandet, der du besøker en campingplass, en festival, en barnehage, en sykehjem og så videre. Det farter rundt i en stor blå buss. Det står Team Erna på med store bokstaver. Men det fikk en litt humpte start da det dro fra Oslo sentrum i går. Hva var det som skjedde, Erna Solberg? Nei, det som skjedde var vel at det ble gitt en feil instruks, og man kjørte over rådhusplassen som man ikke skulle gjort. Og så hadde vi en litt vanskelig sving, og der kom støtefangeren borti en sted. Men det går fint, det var godt humør, og vi kom oss til Lier og lærte om ungdomshjelpen og hva man gjør for å få gi en dør til ungdom som har problemer og som trenger hjelp fra kommunen. Viktige tiltak som Høyre ønsker mer av i alle landets kommuner. Godt å høre at det kom ned på landeveien. Vi skal snakke litt mer om kjøring, eller rettere sagt vårens store tema, bompenger. For i går var Siv Jensen gjest her i Politisk kvarter. Da sa hun at det ser på måter å få ned bompengene på. Hun hadde et tydelig ønske, nemlig at det skal få mer statlige midler inn i bypakkene. Hør bare her. Hvis vi kan klare å finansiere en del av disse løsningene, mer kollektive løsninger og mer veibygging med statlige midler, så er det noe ganske annet enn at du sender regningen rett videre til bilistene gjennom unødvendig høye bompenger. Det er jo det som er stridens kjerne. Erna Solberg, er løsningen på bompengeproblemene deres mer statlige finansiering av bymiljøpakkene? Ja, vi kommer jo tilbake til løsningene når vi er ferdig med å samsnakkes. Mer statlige penger er jo kan være et svar. Har du mer statlige penger da? Altså, det må jo da være på bekostning av noe annet vi har vært enige om at vi skal gjennomføre. Derfor er det krevende å si at det og det kommer til å være løsningen. Men det vi er opptatt av er jo at vi skal klare å nå målene våre om ren luft i byene. At vi skal klare å nå målene våre om at flere reiser kollektivt eller går eller sykler til jobben hver dag i de store byene for å bidra til at de byene faktisk fungerer. Det er begrensninger på hvor mye biler vi kan ha inn i sentrum, både Oslo og Bergen og mange av de andre vakre byene vi har i dette landet. Men selve svaret på bompengespørsmålene, de er det fire partier som sitter sammen og snakker om, og så skal vi komme frem med løsninger, og da kan ikke jeg gå i detalj på det. Ja, men kan du fortelle oss litt mer hvordan det jobber for å finne disse løsningene? Nei, vi har mange forskjellige spor som vi følger, og de får vi da jobbet med og utredet for å se hva som er de riktige sporene. For vi skal sørge for at det som er hovedhensikten med bymiljøpakkene, og sørge for at byene våre fungerer, at vi får bygget ut vei, men også bygget ut gode kollektivløsninger, faktisk blir der. Kan det være en løsning at kommunene betaler litt mer av bypakkene selv? Det er viktig å huske at kollektivtrafikk er fylkeskommunens ansvar. I utgangspunktet så overføres jo da penger til fylkene også for at de skal gi et godt kollektivtilbud i byene. Så har jo vi sagt med denne regjeringen at vi ser at det er et for stort løft lokalt til å gi gode kollektivløsninger i de store byene. Derfor løftet jo vi finansieringen av de store prosjektene og de store pakkene til 50% statlig deltakelse på de store kollektivløftene. Bergen kommune fikk jo 17% når den rød-grønne regjeringen satt. Nå får de altså 50% på videreutbyggingen. Så vi har jo brukt mer penger inn i dette. Og så er det jo også sånn at vi har en veldig ambisiøs nasjonaltransportplan. Denne regjeringen har økt samferdselsinvesteringene med 75%. Det er et enormt løft på en sektor i underkant av 6 år. Men det betaler altså 50%, som du sier, og ei av løsningene som ligger på bordet nå er, som Siv Jensen sier, om mer statlige penger. Er det da aktuelt å bare øke den prosentdelen? Jeg kan ikke svare på alle de spørsmålene, og det vet du, for det at vi har sagt vi kommer tilbake inn til dette når vi er ferdige med løsningene. Og det har jeg sagt til alle journalister som nå forsøker å få meg til å si ja eller nei på ulike ting. Fire partier sitter sammen og snakker, og da kan ikke jeg si at det ene eller det andre er det mest aktuelle. Det er en språklig forskjell som jeg har undret meg litt over i denne saken. Venstre og KrF har gjentatte ganger sagt at Granavolden-plattformen den ligger fast. Men Siv Jensen og Jon Georg Dale sier at
Granvolden-plattformen den ligger til grunn. Hva sier du? Ligger den fast, eller ligger plattformen til grunn når det forhandler? Den ligger både til grunn og så ligger den fast, men det betyr jo ikke at den er gjensidig utelukkende for at vi kan gjøre andre ting. På mange områder så gjør vi jo ting i regjeringen som ikke står i Granvolden, som er saker som vi håndterer, og som er viktige prioriteringer for ett eller alle partier. Regjeringen. Men det sånn kan, kan det være aktuelt å endre formuleringen i plattformen, eller ligger plattformen fast? Altså, plattformens prioriteringer ligger helt tydelig og klart fast. Og det, men i den plattformen så ligger det jo også uttalelser om lavere bompenger og penger bevilget til det. Det er uttalelser om et skattefradrag på bompenger. Så det er jo ikke sånn at dette ikke er en del av Granavolden allerede, og at det lå til grunn for hva det arbeidet regjeringen jobber med. Denne regjeringen har jo også tidligere redusert bompenger i enkeltprosjekter, bidrar til å forlenge, altså strekke ut for å få lavere bompenger, for eksempel på E18 gjennom Vestfold, for der ble det så mye trafikk på sideveiene, at vi så jo at det ble en dårlig lokalt miljø for det at bompengene var for høye. Da fikk vi redusert, og sannheten er jo at nå øker jo betydelig inntekten i det prosjektet, sånn at det viser seg at det var en veldig god løsning. Så vi er et pragmatisk måte å jobbe på i forhold til disse spørsmålene, for å finne frem til gode løsninger for bilister, men også for gående syklister, og ikke minst for barn og unge som skal bevege seg i en trafikk som ikke skal være farlig. Men bare sånn at jeg er sikker på at jeg skjønte riktig, Erna Solberg, altså plattformen ligger fast, det kan ikke endre formuleringen i Granavolden-plattformen. Nei, altså det som ligger i Granavolden-plattformen ligger der som avgjøringen. Hvis alle fire partier er enige om å endre noe, så er det jo sånn at da kan man selvfølgelig endre på noe. Det hender jo dette saker vi har sagt i en plattform som vi viser seg når vi har gått grunnig gjennom det, så var ikke det verdens beste idé, at vi kan kanskje nå målene på andre måter. Det har vi gjort tidligere, og det, sånn er det. Men det er en plattform som veier de fire partiene mot hverandre sine prioriteringer og viktige retninger fremover, og det skal vi bevare. I et intervju i Dagbladet i går var klima- og miljøminister Ola Elvestuen ute og varslet at 90-95% av Norges klimagassutslipp skal kuttes innan 2050. Og dette målet, det skal det nå uten kvotekjøp, sier han. Er du sammen med klimaministeren din? Kan du si det samme? Jeg er enig i at vi skal nå målene om å være et lavutslippssamfunn og definere til 90-95%, så er det 30 år til dette skal være, og hvilke mekanismer som kommer til å være tilgjengelig, hvilken teknologi som kommer til å være tilgjengelig, det vet vi ikke i dag. Så jeg vil ikke låse meg så bombastisk til løsningene i det per dags dato, rett og slett fordi vi vet ikke det. Mitt håp er jo selvfølgelig at vi da har en teknologi for alle de store industriene, for alt det vi lever av, som gjør at vi kan slippe sørge for at vi ikke har utslipp som vi ikke kan nøytralisere på annen måte. Men man må huske at noe av det aller viktigste er å se på hvordan vi også kan jobbe med teknologi som enten fangst og lagring, CCS, eller teknologi som gjør at vi kan faktisk hente ut CO2 på andre måter, slik at vi nettopp kommer til et nullutslippssamfunn. Ok, så når Elvestuen sier at dette skal skje uten kjøp av kvoter, og at det varsler en proposisjon til Stortinget om dette, så kommer det ikke til å stå i den proposisjonen at dette målet skal nås uten kvotekjøp? Altså, ingen av oss kan i dag si om hvordan vi skal være helt i havn om 30 år på disse tingene og mekanismene og annet. Vi vet ikke i dag, vet vi nå veldig godt hva vi skal gjøre frem til 2030, og det er hovedfokuset vårt nå. Det er å sørge for at vi i 2030 når de målene vi har satt oss, og det er 45% kutt i ikke-kvotepliktig sektor, og det er å sørge for at vi har en transportnæring i Norge som faktisk bidrar til at vi har både er verdensledende på grønn transport, men også at vi da får mye mindre utslipp, men samtidig som at alle i Norge, så hvor du bor i et grisgrendt strøk, har en mulighet til å kunne ferdes raskt og enkelt. For vi må jo ikke glemme at det landet vi er ganske glad i alle sammen, som er grisgrendt for folk bosteder, de trenger også muligheten for kommunikasjon og bevege seg. Absolutt. Du, vi skal skifte både litt tema og takk til her i Politisk kvarter. Det er, for det er rett og slett siste sending med vanlig Politisk kvarter før vi tar en slags sommerferie. Men som lytter må du ikke fortvile, for i sommer sender vi en portrettserie der du skal bli bedre kjent med toppkandidatene som stiller til valg til høsten. Det blir en salig blanding av tunge politiske saker og
lette sommerspørsmål. Og nokre av disse spørsmålene som jeg skal stille, hadde jeg tenkt å stille deg, Erna Solberg, så da setter jeg bare i gang. Hva er det du gjør når du har det aller best om sommeren? Da nyter jeg med fred og ro og kan lese en bok eller høre musikk og stikke bena i sanden eller i vannet og ja, rett og slett bare slappe av. Ja, det hørtes ganske fint ut. Flyger du på ferie i sommer? Ja, jeg flyr på ferie i sommer, og det gjør jeg egentlig helt uten flyskam. Jeg tror det er viktig at vi også tenker over at vi skal nå klimamålene våre på andre måter enn grunn til å ha dårlig samvittighet for at vi nyter en ferie. Men kjenner du ikke på flyskam i det hele tatt? Nei, jeg mener at det å gjøre det til sånn moralsk foraktelig å fly for folk som kommer fra et land som Norge som er kaldt, det er langt, det er spredtbygd, vi er nødt til å bruke fly vi også, men det vi er opptatt av er å få til de teknologiendringene. Nå har vi nå gått inn i en ny avtale om biodiesel for å bidra til at vi, som vi faktisk er i Norge, er et av de landene som da blander inn biodiesel i flybensinen, sånn at vi sørger for at vi faktisk har mindre utslipp når vi flyr enn det man har i mange andre land. Så da kan du fly med god samvittighet. Da sier vi god sommer og takk til det, Erna Solberg.